siste minuttene, vi skal til stavmikseren. Dette er radioresepsjonen på P3. Hei, og hjertelig velkommen til Stavmikseren i radioresepsjonen. I dag er det jeg, så Bjarte, som har ansvar for Stavmikseren. Det er Tore og Steiner som skal konkurrere mot hverandre. Nam. Ja, det er tre ingredienser, tatt og skjålet fra kontor og diverse rundt omkring. Er det støvlespriten? Det kan godt være det er støvlespriten, men det er ikke sikkert det er støvlespriten. Altså, støvlespriten jeg tar igjen, da. Altså, jeg fikk en gave av en lytter, det er en liten støvel, og så er det en flaske med sprit og en mindre flaske. Men hvis det var støvlespriten, ville det da gått for å være støvlesprit? Jeg skal se. Hva er det du sa for nå? Er støvlesprit et begrep? Ja, altså, hva heter det da? Jeg vet ikke hva det er i den støvlesprit-flaske. Kanskje det er genever, eller syriker, eller hva heter det? Ikke sant. Men ikke sikkert det er støvlespriten. Generter. Gutter, stikk ut da en liten tur, så skal jeg fortelle hva som er i støv... Au! Ikke slå meg i lava! Bruk så tett stemme, da! Shit, det er minuspoeng, Steiner. Unnskyld. Å, fy, Steiner er allerede minuspoeng. Ja, ok, da var vi her. Altså, men det er faktisk støvlespriten jeg har tatt. Og det er da sherrylikør. Og så er det rosévin, som jeg hadde stående på min pult. Og så har jeg funnet litt tran, som jeg fant på P3 Morgen sin pult. Altså tran, sherrylikør og rosévin. Det lukter skikkelig megadritt. Jeg regner med det smaker like dritt. Kom inn! Kom inn! Ja, da skal jeg helle denne miksen over i hvert sitt glass. Hvis det er i tvil nå, Steinar, så kommer det slaget i lamassen til å komme så veldig dårlig. Jeg vet ikke hva som skjedde. Jeg pleier vanligvis ikke å slå helt umotivert. Vet du hva, jeg beklager det, Bjørte. Ja, det er helt greit. Jeg er så glad jeg ikke er så usympatisk. Nå må du finne penne papir og skrive. Jeg kan fortelle om det. Det ser ut som en juletrefest. Ja, det gjør det. Fordi det er fett som har skilt seg. Ja, det har skilt seg så voldsomt. Og så er det en rødbrun farge på det hele. Det ser ut som en flott likør. Minner meg veldig om støvlesprit. Det er en veldig gøy drink, for de boblene som ligger på toppen her, jeg har aldri sett noe lignende. Det ser ut som, det ser ut som en velkomstdrink. Et juletrepynt ball som er knust og så slengt på toppen. Ja. Jeg vet ikke om jeg orker å smake på det. Jo, du må smake på det. Ikke noe feig ut nå, for dette er drikkbare ting. Alt i sammen. Var det godt også, ja? Ja. For det lukter ikke så godt. Jeg synes det fette var det beste. Ja. Hva er det? Alt har du funnet? Alt er funnet. Alt er veldig kjente ting. I hvert fall to av de er megakjente ting for meg. Spørsmål fra meg. Ja. Er det vanskelig å mikse det sammen? Er det egentlig massive? Det er massive ting. Er alt myke? Er alt væske? Alt er væske, ja. Ok, så har du brukt stavmikser i det hele tatt? Nei, jeg har ikke det. Har du ikke brukt stavmikser? Nei, for jeg kom litt skjevt ut på tid, så jeg måtte ha det travlt på kontoret i dag. Men har du funnet noe kjøleskap her i landskapet? Kanskje ikke. Jeg kan ikke si noe mer. Jeg bare sier at den ene ingrediensen, den tilhører Petra Morgen, og den ene tilhører meg, og den tredje tilhører Tore. Jeg har det. Den tilhører deg? Ja. Jeg har det. Jeg er klar. Ja, men Tore er ikke klar, Steiner. Jeg er klar. Ok, da er jeg klar. Da spør vi Tore først. Jeg tror det er støvlesprit. Ok. Tran. Mm. Og sitronte. Sitronte, ja, ikke sant? det er du som er dommeren, du vet jo hva det er. Jeg røpte meg, ja. Selvfølgelig var det ikke sitronte. Hva sier Steiner? Nå må ikke du si, nå må du si det. Jeg skriver det. Mm. Te. Mm. Sprit. Mm. Og tran. Veldig generelt, da. Tran, ja. Det er like generelt som deg, cirka. Jeg hadde støvelsprit, tran og sitronte. Ja, jeg har ikke sett den der støvelspriten. Har du ikke sett den? Den er så morsom! Det er jo en fot, ikke sant? Så... Ja, altså, om den er morsom, så har jeg fortsatt ikke sett den. Nei. Kanskje hvis jeg ser den kommer på kontoret nå, så måtte jeg le meg hjert når jeg ser den. For det er faktisk det at du sier støvelsprit som vil redde deg her, Tore, for det er du som har vunnet. Ja, det er så bra. Det er så jævlig bra å høre. Det er tran. Det er tran. Den har du, og den har Steiner også. Og så er det... Hva er det for noe? For sprit holder ikke, støvlesprit holder. Og det er en støvlesprit, men det... Heter det støvlesprit? Nei, det heter sherrylikør. Ja, det ser du. Hvis du hadde svart sherrylikør, så hadde du nok kanskje vinner. Støvlesprit. Hvis spriten hadde vært i en flaske, så hadde jeg sagt flaskesprit, så hadde det vært mer riktig enn bare sin sprit. Ja, men jeg skjønner liksom... All sprit er flaskesprit, Stenner. For den er også i flaske, men flasken er oppe i en støvelsprit. Jeg drikker karolere. Ja, og den tredje ingrediensen var rosévin.
rosévin. Hvem er det som har det? Jeg har det stående på pulten min. Hvor har du fått den fra? Ja, vi fikk den til vintesten, men så brukte vi bare den røde og den hvite. Nå skulle du ta med hjem til rosévin. Jeg vant, jeg klarte jeg vant. Jeg er ikke vanskelig. Jeg gidder ikke å sette meg ned og protestere, rope. Hva? Har jeg ikke håret vunnet? Nei, jeg blir så sint. Jeg er harnisk. Jeg gidder ikke det. Jeg aksepterer det. Ja, du er barsk. Du er en mann. Jeg er mann, er det. Vil du skyte? Har du ladet opp med gass? Skal vi ikke... Først der, og det ikke avslutningsstikk til det her. Nei, det ikke det. Nei, det et stikk til. Jeg kan til og med skyte. Kan skyte deg i pæra? Nei, det kan du ikke. Nei, okay. Nei. Ok, men da er stavmikser segment, eller stikke, det over for denne gang. Ja. Vi takker for, jeg takker for meg. Vi skal høre Dead Mouse med The Welt her i radioresepsjonen. Lurt. P3. Dette er radioresepsjonen.